Stavanger, the most beautiful city in the I Vestlandets hovedstad, der får de ganske fint vær. Sol og stigende temperaturer, der uttrykt for en regnbyge i kveld og i natt, men bortsett fra det så skal det ikke regne på mange dager. Temperaturen skal stige opp mot 19 grader. Helgen blir fin, men rett over helgen så truer jo regnet igjen da. I Spania har det blitt riktig kaldt. Det er vel det som er å si om den saken. Skulle gjerne hatt 5 grader mer i Spania nå. Dere får ha en riktig, riktig god dag i Norge. Håper at det blir Indiens sommer nå. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.